Ja vel, tilbake i studio igjen. Nå har jeg ingenting her. Det burde vel bety at jeg ikke hadde noen her, men jeg har faktisk en gjeng med kultrockere fra Sandnes. De heter visst ingenting. Det vil si de ikke kan spille, men får avklare det. Ingenting altså. Skal vi få navner av dere? Ja, de kaller meg Mobby. Spiller gitar. Ingenting. Jeg heter Kjartan, synger og spiller motspill. Jeg heter Bård, spiller gitar. Det er Svenny, jeg spiller tromme. Og der er Torjan, han spiller brøs. Han liker lærere. Ja, det er det. Jeg tror vi kan ikke spille noen ting. Nei, vi er ikke så gode at det er noe med. Jeg liker vel at du har klart å selge 1000 eksemplarer av LP-en. Det er ikke så verst det. Det er jævlig rart og ukritiske folk. Og nå har du alltid tatt en CD og hevet på 5 nye låter og slengt den også ut. Ja. Dere er ikke smålige. Tror dere virkelig at folk er så ukritiske at de vil kjøpe CD i år, kan dette? Har vi selvt mye mer CD enn vi har selvt LP'er, så virker det som de liker det der. Har dere selvt mer enn 1000 CD'er? Å, ja. Nå tror jeg dette om. Nei, ikke gjør det. Det er så jævlig flaut. Det er virkelig sterkt å være et lokalt band. Ja. Jeg tror ikke det kan være noen som har solgt så mye i distriktet, eller? Nei. Jo, jeg, september 1 har vi solgt oss 10 ganger. De har vært kanskje. Men de har et stort selskap i ryggen og masse markedsføring, men så er de jo uhyggelig bra også. De selger jo fordi de er dyktige. Har dere noen selskap i ryggen? Vi har produsenten, så pluss det er Metro Records. Det er Terje Refsnes, ja. Det er sånne som ordner opp for oss, for meg er jo en høy med rotehovet, så egentlig ikke... Har greia på noen. Så de styrer jo litt av dette her. Hvem er det som skriver og sanger og melodier hos dere? Er det noen spesielle, eller gjør dere det alle sammen? Tvels, det er jeg og Svenny som gjorde det før. Men nå har alle begynt å skrive. Nå har han begynt, og han begynt, og... Du har ikke skrevet noe på den. Jeg er bare med på den. Og han tror jeg han også har begynt å skrive voldsomt i det siste. Du har jo fått litt reaksjoner på tekstene. Ja. Fra en gjeng Sandnes rektorer, blant annet. Ja. De likte ikke det de. Har de hørt dere, tror du? Det tror jeg. Ja. Kan du ikke det? Men sant, det er gale å banne på norsk, men banne på engelsk, det er greit da. Jeg har valgt å synge på norsk. Spesiell grunn til det. De fleste velger jo engelsk. Du snakker norsk. Ja, en god nok grunn til det. Ja. Men tekstene, er det noen spesiell grunn til at de er så rå og ubehøvla som mange kaller de? Du snakker sånn. Det er vanskelig å skrive om ting du ikke har opplevd. Ja. Og det vi skriver om, det opplever vi. Så det... Til en viss grad. Ja, ja, det er jo klart noe er der. Noe vilt. Smør på fleskkort, ja. Som regel så stemmer det, based on a true story, liksom. Dere er jo et Sandnes-band, og det er jo første gang vi har et Sandnes-band i studio. Har dere noe interessant å fortelle om miljøet i Sandnes? Er det noe miljø i Sandnes? Det er et par band, altså. En god del punk-band som går opp. Konserter og sånne ting, helgene? Nei. Nei, det er dårlig. Vi hadde en plass, men den er nedlagt. Hva var det for et sted? Noe som heter Atlantis. Den eneste plassen gikk han og leibet. Spiller ingenting mye i Sandnes? Det var vel rekord på Atlantis, var det? Fem og seks. Masse i Sandnes, man spiller for mye i Sandnes, kan du si. Kommer oss litt ut av på plass. Har dere prøvd å gå ut for Rogaland? Ja. Nei, Ryfylk er det ut for meg. Ja. Hvor henne var det gået? Nessa. Nessa, ja. Det er dansen der inne. Ja. Ja, første juledag var det. Var det suksess? Ja, det var jævlig kjekt. Ja, det var en god karakter. Dere har gjort det ganske bra nede i Gjønne på Jæren også, jeg forstår. Ja, det... Ja, vi har hatt 2 åredanser på 1 år. Og like full kraft der også, altså? Ja, det smelt godt, det. Kommer det folk, er det folk som fyller med dere på konserter nå omkring en fast tilhengerskare, eller? Du ser noen. Noen er igjen. Det er noen, så...
Men det blir litt nye folk hele veien, og det er så viktig. Det er så kjekt. Det er ikke kjekt å spille med samme gjengen hele veien. Nei. Og litt spredt publikum. I Stavanger, plateforretninger, hvor kan du gå og kjøpe ingenting-CD-en henne? Overalt. Utenom henne. Utenom det, hva heter den? Ja, men ikke med det, drit i det. Ja. Men de fleste plassene, altså. Du går an å få tag i den, med forsyne hele veien, platebutikkene med. Du bor i Oslo, da, kan du få tag i den der? Ja, akkurat smikk. Akkurat smikk, ja. Har vi gjerne også, ja? Ja. Bergen? Nei, det... Den er litt dreien. Du har ikke fått noen skikkelig distribusjon, sånn. Jo, men de er jo veldig redde for å ta noe de ikke har hørt om. Det er jo fortsatt et lokalband, og... Ja. Vi kjemper jo med Michael Jackson, og de tar heller inn ham i Bergen og tar han i band de ikke har hørt om, og det... Det er jo forståelig, det, egentlig. Har dere tenkt på noen måte å prøve å få de andre interessert i dere rundt omkring i landet? Vi har jo sendt en masse nærradioer rundt og... NRK har dere vært i kontakt med de? De har vi vært i kontakt med, ja. Ja. Har dere snakket med de også, eller? Vi var jo på P2 og på ja. P2. Ja, det har blitt spilt. Ja. Er det ikke rent lokalt lenger da? Nei, men det er ikke så mange som lytter på radio, det. Det er for mange kanaler til at alle skal få det med seg. Ja, ja. Ja, det kom etter hvert. Ja. Har du spilt inn noen videoer? Nei, det har vi ikke gjort. Det hadde vært jækkelig kult. Neste prosjekt. Ja. Hva ville dere gjort med den da? Prøvd utlandet eller innlandet? Vet du, utlandet er jo ganske fjern. Ja, det går ikke an å synge på norsk i utlandet, altså. Ja, de utlendingene synger på engelsk i Norge, så. Ja, det gjør så. Men vi har blitt printet inn at engelsk er rock'n'roll-språk, så det er liksom så normalt. Vi hadde ikke kjøpt et band som sang på polsk eller noe. Nei. Ikke jeg i hvert fall, for det har jeg ikke forstått bedre av. Samisk er vel ikke et verdensspråk? Nei. Nei, det er ikke det. Det er helst bare hål i E18. Er det bare her på Gjerom snakker sånn, kanskje? Ja, det er jo vestlandsk. Jo. Jeg vet ikke om dere kaller dere rølperock, men kanskje det er her på Gjerende måtte oppstå, altså på Sandnes. Sandnes har alltid vært en rølpeplass. Folk har likt å gå i skinnjakker og ha en stygge dongeri vest ut på det. Det er mye rølp i Sandnes. Det har ikke vært det samme i Stavanger. Det Nei, det er så mye folk her. Er det mye folk på konserter eller noe så her? Stavanger? Ja. Ja, vi er fornøtte. Jeg må i hvert fall det. Vi må ikke gjøre så mye i Stavanger. Vi har lyst til å gjøre mye mer enn det vi har gjort. Hvor mange ganger har dere vært her? 4-5. 5-6 tror jeg. Eller... Som regner Hundvåg for Stavanger. Altså. Øyehuset? Ja. Ja. Du kan jo ikke ta til å spille en sang for meg også. Vi har en gitar her. Ja. Gjør det. Gjør det. Da spiller vi en sånn en sang som vi føler oss nå. Ja. Du var på utgangspunktet i går. Du må spille litt motorspill, tror du ikke det? Jeg kan ikke stemme av, men det går bra. Det er sikkert greit. Ja, jeg tror han skulle være stemt, da. Ja. Det er bare alle må gjøre sånn. Det ser så... Det ser så profesjonelt ut. Einas, vi kan også. Ja, vi kan stemme. Teller du opp, da? Nei. Så det 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Jævlig, så jeg spiller
faen måtte jeg stå opp dagen derpå. Skalle, bank og drit og luft dagen derpå. Det var stress også. Ja, hvis du går i den formen, så tar det vel på. Så jeg synger jo ikke at jeg skriker. Ja. Så. Du blir sleten i deg som er gult. Ja, jeg får mye meg litt, ja. Regner du med en kort levetid på stemmebåndet, eller? Får jobbe det, jeg vet ikke. På hele han. Men det hørte ikke ut at dere kunne noe i hvert fall. Dere kan opptre. Dere kan opptre. Ja, det er litt bare veldig lille. Bare veldig lille i en sofa, da, men. Du slipper å bevege oss her, sammen. Ja. Hvor svage er punktet når vi gjør fysiske ting? Mm. Du får like helst sitte i ro, altså. Nei, det er klart vi. Vi beveger oss av og til. Men dagen derpå, da er det stille. Ja, jeg har dagen derpå, cirka. 2/5 av mitt liv. Så det er lett å synge av. Ja, er det andre ting enn fyll og sånt dere skriver om? Nei. Nei, da, det er jo, det er jo det, altså. Skriver om valg som skjer, altså. Skriver du om kjærlighet? Nei, bare en. Er det et par sånne? Bare en sang som heter Deg jeg vil ha, så er det sånn, liggende litt på en kjærlighetssang, men jeg vet ikke jeg skal kjelle. Jeg får han ikke til å stå, jeg får ikke til å gå før du kommer til den, det er kjærlighet. Ja, det er for å se han av, ja. Ja, det er fordi, ja. Klokka blir fem,
men det ikke lett. Jeg begynner å bli svett. Det kan ikke være, og jeg vet ikke så galt. Du har jo reist vekk. Langt med anklet. Ja, det ble filmet faktisk. Ja, tøft. Jeg vet ikke om du fikk det med begynnelsen også, Gavel? Ja, ja, ja.
Dere har tenkt å gi ut et CD til, plate til, sommeren. Jeg håper at det skal gå i orden til da. Har dere låter klare og sånt til den tid? Det er det vi jobber med nå. Vet du, vi kan ikke bare gi ut noe. Det må være bra. Så hvis vi har 20 låter veldig mellom, så kan vi plukke. Yes. Så nå er det mye øving, altså? Nå er det mye øving. Ja. Du får tid å spille over utenom. Ja, det er i helgen, det er ingen som gidder å øve i helgen uansett. Nei, det er oss. Søndag. Nei, ja, men søndagen, det er ja. Det er en så drittkjipe dag i utgangspunktet. Da kan vi ikke skjøre dødelegge med litt øving. Nå kommer dere på beina. Ja, i 5-10 år så er det som regel. Liv. Ja. Ja, hvis dere skriver tekstene noe på søndag ettermiddag, så er det kanskje ikke så rart at de handler om det de handler om. Nei, ja, du får best inspirasjon også når du... Når du er sleskitt, eller? Ja. Når du er sunn og frisk, så er det så mye annet å gjøre at du får ikke tid å sitte og skrive. Det hadde vært litt utskiftning, så vidt jeg forstod. Du var ikke med på LP-en. Nei, jeg... Hvor kom du inn med i bildet? Sommer. Jeg var først lydtekniker for det. Jeg var med Terje og produserte plater. Så fikk han lyst til å bare synge og legge fra seg gitaren. Så det tog bare. Ja vel, så det var ingen som forsvant, men en ny som kom til, altså. Ja. Mm. Så har vi jo Bård som vikar, mens Tom er og lærer å spille mer gitar. Ja. Ikke at jeg fatter hvor flinke som han er, men ja. Jeg synes jeg har snakket om innen og tre grep og sånt, men du kan litt mer når alt kommer til alt, altså. Ja, men liker litt. Ja. Ikke helt ærlig alltid. Bare i tekstene, da. Tekstene er ærlig, men det er klart vi kan litt til, men... Nei, men viser ikke det. Ingen må vete det. Nei. Her er hemmelig, ja. Litt, da. Dere har vært en stabil besetning hele veien. Nei, det, når vi i gang begynte, det var sikkert over 50 mann inne. Ja, men, det var akkurat i begynnelsen. Det var sånn med alle. Siden vi begynte å bli litt kjente, så har vi hatt den samme besetningen. Mm. Hele veien. Hvilken tid hadde dere vårt første konsert som ingenting? 85 år siden. Hvor var det? Ja, det er fem... Det var på Ile. Eller ute på... Ja, ja. Nei, hva heter det? Ja, Lye da. Lye var det, ja. Det var første opptred. Og gjennombruddet, når kom det? Det var Rogaland-stoppen, vel? Ja, det var lenge til det. Ser ut som en elg. Ja. Yes. Men spesielt grunn til at den gikk så kontant inn. Veldig lett enkel og lett å synge med på, tror jeg. Litt lustig, kanskje? Ja, litt lustig, ja. Hvem er de argeste konkurrentene? De nærmeste. Altena, vel? Altena, de. Ja. De spilte jo et annet band, så til slutt konkurrer. Ja. Takk ut for det. Eller det var jo rart med Rolandstoppen. Da var jeg med i det bandet som var på topp. Så var jeg med på de som lå på andre plass. Så var jeg med på det tredje bandet. Så hadde jeg mikset i studio det fjerde. Og det var helt sykt. Det var sånn liksom, det var liksom å hette dem opp i toppen. Men det gikk heldigvis ut. Rockeklubber, har dere hatt noen kontakt med det rundt omkring i landet? Nå skal vi til Egersund. Egersund rockeklubb, har en konsert for de. Det er jo en lite skritt ut, og har dere vært i Egersund før? Nei. Jeg har vært, men ikke de. Ikke som band i hvert fall. Nei. Er det den lengste sørkonserten dere har vært? Ja, jeg tror bare jeg kan. Lengst sør, ja. Det går jo alltid an å fikse seg en jobb i, både i Bergen har med kontakt med hulen om. Det var mega sekter å sende opp det vi skal, så... Det er ganske flaut å snakke om, for det har vi gjort så lenge. Men de har hørt om oss i Bergen, og studenter er jævlig bra spillere for. Mm. For de har ikke råd og ikke har det kjekt når de først har råd å gå ut, så... Så det blir alltid hiv og høy. Du skal jo ta oss og gi vekk noen CD-er også, tenker jeg, til publikummet. Ja, yes. Du pleier å ha en sånn tradisjon på det. Akkurat. Ja. Ja, og så må jeg si det, at denne seten her gir meg vekk til de tre første som ringer nummer 53 18 98. Jeg sier det om igjen, 53 18 98.
Kan ikke dere spille en sang mens de tar oss og... Mens de ringer? Ja, det gjorde vi siste gang, det virker så bra. Jeg skal spille en sted. Ja, ok. Jeg var på fest her i går. Da holdt på sånn et år. Jeg kommer aldri ta slutt. Jeg kommer aldri ta slutt. Ja, så sier vi takk til Rolf Åkerne fra Sandnes og håper at vi får det i studio igjen til sommeren når Elfen kommer, den nye. Ja. Det skal jeg love deg.